Hei på deg, og velkommen til en kjapp innføring i programmet Explain Everything. Et program med store ambisjoner, med et stort navn, Explain Everything. Jeg synes det er en fantastisk bra app som får elevene fra å være konsumenter til å være produsenter. Og det fungerer like bra for lærere som elever å bruke dette programmet i undervisningen. La oss titte. Her finner vi Explain Everything. Vit at jeg bruker en iPad i denne filmen. Det er fordi den har en touchskjerm, og det er ikke til å stikke under en stol at Explain Everything den fungerer best når man har en touchskjerm. Det går an å fungere på PC også, men personlig så synes jeg den fungerer best med en touchskjerm. Jeg trykker på ny for å lage et nytt prosjekt, og jeg velger et tomt prosjekt. Da er vi i Prøysenland. Vi er på blanke ark med farvestifter til. Borte til venstre på skjermen så ser du at vi har en meny som forklarer de forskjellige funksjonene, og den skal vi nå gå relativt raskt gjennom. Dere så at jeg tegnet på skjermen akkurat nå med en penn. Når jeg trykker på pennen så får jeg opp en meny. Her kan jeg velge forskjellige farger. Så hvis jeg skal trykke på noe i tillegg her, så har jeg forskjellige fargevalg. Under her så har jeg viskelære, og da kan jeg pusse ut. Alternativt så kan jeg velge undo, og da angrer jeg tilbake i tid de tingene jeg har gjort. Det går kanskje fortere enn å bruke viskelære. Det neste vi har, det er understrykningspenner, og den er for å understryke tekst. Vær klar over det. En del bruker den til å tegne med. Jeg synes ikke den er den beste når vi skal tegne. Viskelære har vi allerede tittet på. Fyllebøtte, den er all right. Så hvis vi har tegnet for eksempel her nå et 8-tall, så går jeg og velger fyllebøtte. Velger at jeg vil fylle den med grønt. Og da trykker jeg inn i 8-tallet, og så tar jeg øverst på 8-tallet, og så får jeg det blått. Her kan vi tegne former. Vi kan gå inn, velge en form, og så tegner jeg i dette tilfellet så ble det en pil. Hvis jeg går inn på former, og så velger jeg en annen form, jeg kan velge her nå, hvis dere titter nederst her, så er det tre prikker helt ned i høyre hjørne, og da kan jeg velge forskjellige andre typer former. Så hvis jeg vil tegne en sirkel nå, trykker jeg på den, og så drar jeg ut en sirkel. Vi prøver den en gang til dere, så dere ser litt forskjellig. Hvis jeg trykker på dette treet, så legger jeg til en skyggelegging. Skal vi ha tekst, så trykker vi på tekst. I det vi trykker på skjermen, så vil vi automatisk få opp en verktøylinje nederst. La oss titte på den. Her har vi fonttype. Her kan vi velge fonter. Jeg velger Roboto. Så kan jeg gå inn og velge størrelse. Da drar jeg opp og ned på denne måten. Dette kan man også gjøre etterpå. Så skriver jeg navnet mitt. Så kan jeg videre trykke på større enn, mindre enn her nede. Jeg kan også gå bort om jeg skal fet, understreking og så videre. Men da må teksten være merket hvis jeg ønsker å gjøre forandringer med den. Hvis jeg ønsker å flytte på teksten, så bare tar jeg med fingeren og så flytter jeg den rundt på skjermen sånn som jeg måtte ønske det. Når jeg har den ganske mye større har jeg bestemt meg for, så da drar jeg opp størrelsen helt opp til her, og så tar jeg og flytter den rundt på skjermen. Denne tekstboksstørrelsen, den har bare med hvor tekstområdet er, og ikke med størrelsen på teksten. Det neste vi skal titte på, det er denne valget her, og det er utklipp. Da klipper vi ut noe, så hvis jeg skal klippe ut for eksempel deler av bildet her, så dupliserer jeg det og kan dra dette rundt på skjermen. Jeg har også muligheter her til å dra rundt et bestemt område av hva jeg skal duplisere. Og så slipper jeg det, og så kan jeg flytte laget rundt på skjermen, sånn som jeg måtte ønske. Og gjøre større og mindre med saksebevegelse, hvis jeg måtte ønske det. Denne X-en er for å lokke, og denne targeten her, den er, skal vi komme tilbake til, den er noe du bruker underveis i filmen din. Fordi at her ser du at jeg kan peke rundt med en pil på skjermen mens jeg jobber, og den forsvinner når jeg ikke er nær skjermen. Men la oss lede oppmerksomheten på toppen av skjermen.
Her er det en pluss. Her kan vi putte inn veldig mye forskjellige. Dette valget, hvis vi går på toppen her, gyldig bilder og video, da kan vi laste inn bilder og videoer vi allerede har på datamaskinen eller iPaden vår. På fil så kan vi gjøre det samme. På ClipArt så kan vi hente utklippsbilder. Vi kan søke etter bilder fra internett. Vi kan bruke eksisterende lyder. Og her er det et lydbibliotek eller lyder du har laget selv. Så er det plassholder, det er det vi gjorde akkurat, å slo sammen to greier. Og så er det videooverlegg, at man legger på en video oppe på det man har laget. Øverst så kan man gå inn og ta bilder og video her og nå. Hvis jeg skal ta et bilde, går jeg inn, snur jeg denne opp ned, og så tar jeg et bilde på denne måten. Og så trykker jeg på bruk bilde. Så kan jeg gjøre forskjellige forandringer hvis jeg vil det, men så trykker jeg på gjort oppe i høyre hjørne. Og nå er dette et bilde som jeg da får inn i presentasjonen min. Veldig ofte når vi skal lage ting, så gjør vi ting veldig smått, og så drar vi det større etter hvert når vi skal bruke det. Hvis vi trykker på plussen en gang til, så skal vi se at det finnes andre valg her også. Her kan vi for eksempel spille inn lyd. Trykker på record her. Svaret er riktig. Og så trykker jeg pause. Og da kan vi spille av det underveis i filmen. Svaret er riktig. Der er vi ferdig. Og som sagt så finnes det mange andre funksjoner her. Du kan legge inn video på samme måten, du kan legge inn nettsider, du kan legge inn ligninger som ligger i ferdig. Men så til selve programmet da, Explain Everything. Hva er det for noe? Hva er det dette programmet gjør? Jo, dette er et program der, hvis vi nå skal begynne med blanke ark, og så, vi kan spille inn her, det går like greit. Jeg skal vise det som skjer nå da. Når jeg trykker på record, så begynner jeg å spille inn en video. Den filmer det som skjer på skjermen, og tar opp lyden min. Jeg trykker på record. Hei og velkommen til denne filmen der jeg skal vise deg litt om tallet 8. Tallet 8 er to rundinger oppe på hverandre. Og så kan jeg pause filmen, akkurat som jeg måtte ønske. Tenke på hva jeg skal gjøre. Så kan jeg fortsette å recorde. Det ser at jeg har brukt 12 sekunder så langt. Vi kan skrive tallet 8 på denne måten. Vi kan også skrive det med bokstaver. Vi har hele tiden muligheten til å pause filmen, der vi gjør klar ting, forbereder noe. Og da kan vi gjøre det på følgende måte. Nå kan jeg ta denne her, og så kan jeg velge å, skal jeg bare gjøre klart, til opptak igjen. Jeg må flytte tilbake til denne fingeren på toppen. Da kan jeg flytte på ting ut av skjermen. Nå skal jeg presentere meg selv. Da trykker jeg på record igjen. Jeg heter Magnus, og det er jeg som lager denne filmen. Sånn som dette her ser jeg ut. Og av og til så kan jeg stå helt på hodet. Det jeg gjorde nå var rett og slett å dra bilder og tekst rundt på skjermen med en saksebevegelse. Og gjøre opptak samtidig. Nå skal jeg lage et mattestykke som skal bli svaret 8. Og så skal jeg si at svaret er riktig med denne lydfila på toppen. La oss se hva vi gjør det. Gå på record igjen. Nå skal vi regne et regnestykke. Da tar vi tallet 4. 4 pluss tallet 4 er lik. Og hva tror du svaret blir? Jo, 8. To streker under svaret. Svaret er riktig. Joho! Hvis du ønsker en ny side, så trykker du bare på pluss nede i høyre hjørne. Og da får du blanke ark med farvestifter til. Og så kan jeg spille inn videre. La oss ta en oppgave til. 2 pluss 6 er lik 8. I forhold til brukeren så ser den jo ingenting forskjell på de tingene jeg gjør mellom da jeg trykker på record og pause. Det er kun vi som er med i denne filmen som ser de tingene.
som jeg gjør underveis. Når jeg ferdig med filmen, da kan jeg gå opp i høyre hjørne, trykke på pilen her oppe og trykke på del, og så velger jeg export. Da velger jeg at jeg nå vil eksportere dette her til en video. Trykker på den, så velger jeg på hvor jeg skal lagre den her. Nå lagrer jeg den lokalt. Nå renderer denne filmen, setter sammen det jeg har tegnet, bilder, lyd, video, til en film. Og sluttproduktet, det blir en MPEG-4-film. Når jeg ferdig, så trykker jeg oppe i venstre hjørne på prosjekter, og så trykker jeg på lagre og lukk. Lag alltid og lukk, velger jeg. Det som skjer da, det at prosjektet mitt, det blir lagret. Det her nå foreløpig untitled som ligger her nede. Så hvis jeg går og jobber videre med det prosjektet senere, så kan jeg trykke på det, og så jeg tilbake igjen. La oss nå se på hvordan filmen ble seende ut. Hvis jeg vil gå ut og finne den, så går jeg ut av programmet, og i og med at den på en iPad, så går jeg på bilder, og så legger den seg under dagen i dag, og her filmen.